Hva sier du om det, Willoch? Du la fram sårbarhetsutvalgets rapport i 2000, og det var jo ikke fryktelig mye medieoppmerksomhet rundt det, men laster du mediene for det, egentlig? Jeg leste vel mer politikerne, og de fulgte, for de burde jo ha skjønt at dette er viktig, selv om mediene ikke skriver om det. Men det er riktig å få tilstrekkelig medieinteresse, og slike ting er ikke helt enkelt. Det må jo rose VG, for den er jo stand til å dramatisere meget, så det er litt skjønt av betydning. Men det var jo mitt inntrykk at, for å si det rett ut, de rødgrønne var null interessert. Og de utnevnte folk som hadde null kompetanse. Og det politiske ansvaret er ikke bare å ta opp saken, men man må jo også sette de riktige menneskene til å gjøre det. Og det kan være fremragende, skverdige, dyktige, sympatiske mennesker som alldeles ikke passer til den jobben de får. Og her tillater jeg meg å si like ut, for det er vel vedkommende for meg. Hvordan i all verden kunne de finne på å utnevne Storberget til beredskapsminister? Han var en rendyrket justis- og flyktningminister. Hvordan kunne de finne på å utnevne et skverdig, hyggelig menneske totalt uten politierfaring til sjef for PST? Det gikk jo aldeles galt. Så dette er altså en understrekning av mangel på interesse, engasjement og forståelse for hva dette handler om. Og ja, jeg bebleier ikke medien så mye, for de skal jo selge sine aviser også. Skulle ønske det gikk enda bedre. Så, men det politiske ansvaret her, synes jeg, er veldig viktig, og det må jo dere kunne understreke. Stormakt, ja, unnskyld, stormakt skal ha en kommentar. Jeg vil si en ting til det, fordi VG forlangte jo statsministerens avgang. Og jeg må si det var saklig med eget veldig grunn. Men gikk jo ikke det norske politiske systemet. Fordi dette avslører jo en annen side av saken. Vi hadde ingen mulighet for å skifte styring før neste valg, fordi vi ikke hadde oppløsningsrett. Hvis vi hadde hatt et system med oppløsningsrett, så hadde det vært en viss mulighet for hvis man kunne få en eller to overløpere til å skifte regjeringen på et nyvalg og få en ny styring som kunne få fart på dette her. Men med den mangel på oppløsningsrett som vi har, fordi de radikale ikke orker forandring, var meningen ikke smidlig nå, men det er jo... Så kunne ikke det gå, altså. Ja. Så da er det fullt forståelig at opposisjonen behandlet dette slik som de gjorde. Men det var veldig nyttig at dere pekte på problemstillingen. Men nå er jo forstått ikke regjeringen her, så du får bare smelle løs på mediene i stedet for i dag. Nei, men det er jo smelle løs på regjeringen også når de har ansvaret. Jeg opplevde ikke tidligere at noen lot være å smelle løs på regjeringen, selv om vi ikke var der. Det er bare få som kan svare deg akkurat nå, men Stormark... Altså det er viktig å huske at i 2007 så fikk regjeringens sikkerhetsutvalg med Jens Stoltenberg i spissen presentert en gradert trusselvurdering fra politiets sikkerhetstjeneste som konkluderte med at det var mer enn 50% risiko eller sjans for at det ville skje et terrorangrep i Norge de neste årene. Og det, når du på en måte legger den opplysningen inn i denne historikken, så blir det litt... mer påkrevende å se på ikke bare hva som skjedde rundt politiaksjonen på Utøya og det som skjedde rundt der. Det har jeg på sett vis forståelse for at man på grunn av konsekvensene knyttet til at man kom for sent senere ut enn det man kunne ha gjort, så det er naturlig at det blir et stort trekk der. Men det jeg savner er mer å drive undersøkende journalistikk på den nasjonale krisehåndteringen. Hvordan fungerte egentlig regjeringens kriseråd? Hvordan fungerte den nasjonale ledelsen i en nasjonal krisesituasjon? Grunnen at vi slapp så billig, det er fryktelig å si det i den konteksten som er når vi vet hvor mange som mister livet. Men grunnen til at vi slapp så billig er at det kunne være en mann. En del av de strukturelle svakhetene i Norges beredskap kom ikke fullt ut i spill på grunn av at dette systemet ble egentlig ikke satt på den virkelig store prøven. Og der er min største bebeidelse i forhold til 22. juli-kommisjonen. De har ikke gått utover det som er scenariet som skjedde 22. juli. De har ikke sett litt utenfor boksen i forhold til hva som hadde skjedd hvis vi hadde blitt utsatt for noe som var litt mer alvorlig, litt mer omfattende. Det skal vi komme tilbake til. Det synes jeg at mediene har et stort ansvar å rette søkelyset på i tiden fremover. Vi skal komme tilbake til det. Jeg har bare lyst til Gunnar Stavrum, har du fått pustet litt grann. Trine, har du et bilde til oss? Allerede 4. august 2011 så hadde dere et oppslag med Eskil Pedersen. Hvor var sjefen på Utøya da det smalt? Det fikk du veldig sterke reaksjoner på. Kan du fortelle hva som skjedde? Ja, jeg har jo vært i dette yrket en stund jeg også. Det er første gang egentlig jeg opplevd at andre medier ikke på en måte bare neglisjerer saker vi har, for det skjer jo ofte på alle medier, men på en måte aktivt motarbeider at vi skulle skrive og interessere oss om akkurat hva som skjedde med Storbjørn.
Det gikk jo så langt at altså, noen kommentatorer skrev på sentral plass at det er visse spørsmål. Svein Glomdal, han er oppe her nå. Han sa akkurat, det finnes spørsmål ingen journalist bør stille, det finnes sannheter vi ikke trenger å kjenne. De overlevende fra Utøya skal slippe å måtte svare på hva de kunne gjort annerledes. Det burde Nettavisen ha forstått. Ja. Hvorfor forstod du ikke det? Nei, fordi at jeg synes jo, det var jo et spill som foregikk. Altså, tidligere statssekretær på statsministerens kontor ringte jo rundt til norske avisredaksjoner for å få dem til å la være og rette fokus på dette. Han skrev også en kronikk i Aftenposten hvor han påla oss nærmest et moralsk. Vi skulle vite det at nå var vi advart. Vi skulle ikke skrive noe om de overlevende på Utøya. Jeg oppfatter ikke at historien og hva som skjedde med MS Torbjørn egentlig handlet om de overlevende på Utøya. Det var et av mange fragmenter som var interessant å finne svar på. Hvorfor ble ikke den best egnet båten til evakuering, og for så vidt også til å bringe politiet ut på Utøya, hvorfor ble ikke den tatt i bruk? Og det var umulig å få svar. Politimesteren på Ringerike, hun brukte jo mange uker på ikke kunne svare på det spørsmålet. Og i tillegg så hadde pressen mot oss å stille spørsmålet. Så det var en ganske spesiell opplevelse. Men så tok Aftenposten den saken 2 måneder etterpå og lagde en historie basert på vitnemål fra de som var på den båten. Så da kom den debatten opp, og så kom dette opp igjen. Nei, så kom kommisjonen som sier at Eskil Pedersen fikk beskjed om å forlate øya, også av politiet han og kapteinen ringte. Likevel så valgte dere, Helge, i VG og følge opp saken nå, etter at kommisjonen på en måte, mange sa at kommisjonen har konkludert med at Eskil Pedersen gjorde det han fikk beskjed om. Men dere har funnet grunn til å ta opp igjen den debatten. Ja, altså, det som vi har vært opptatt av i forhold til... Ta mikken litt nærmere deg, du også. Det som vi har vært opptatt av i forhold til ungdommene på Utøya, og også den berømmelige båtturen, var det faktuelle. Og i den grad vi skulle referere AUF-ernes opplevelser eller følelser fra denne fatale dagen, så skulle det skje med medvirkning. Vi jobbet for å finne ut hva som skjedde med MS Torbjørn. Men det var, visste vi i fjor høst veldig lite om. I månedsskiftet oktober-november så hadde vi en bredt anlagt reportasje med Jannicke Arnesen, 19 år, som forteller om denne ferden og om livredde ungdommer på flukt. En historie som på alle måter tåler dagens lys. Og sånn sett så kan jo denne vegringen fra Eskil Pedersen fremstå som litt underlig. Så er det debatten omkring Eskil Pedersens rolle. Det var jo en debatt som var aktiv på sosiale medier. Vår holdning til det var at i den grad vi skulle formidle kritikk av noen på Utøya, så måtte folk stå for det under fullt navn. Det var det ingen som gjorde i fjor høst. Og så har det kommet noen drypp i BBC-kommentaren, Bjørn Iler, Adrian Brakon. Men det sterkeste innlegget i denne debatten kom jo på VG Nett lørdag. Trine Aamodt, en mor som mistet sønnen sin på Utøya. Og det synes jeg er en helt legitim debatt, og hadde hun reist den i fjor høst, så hadde vi også referert henne da. Jeg tror ikke det er noen farbar vei å legge lokk på den debatten. Men nå er jo den debatten tatt opp 3 ganger. Er det ute nå, eller er det fremdeles skjeletter i skapet? Nei, det vet ikke jeg, men det som er mitt inntrykk er at vi skal være veldig forsiktige med å behandle de pårørende, de berørte, som en homogen gruppe. De er like sammensatte som oss. Vi har en berørt og pårørende med oss, Trond Blattmann, det er leder i støttegruppa. Hva synes du, du har ikke noen mikrofon, så du skal få min. Hva synes du om denne Eskil Pedersen-debatten som har kommet opp? Jeg tror Trond skal være klar over at Eskil Pedersen, på lik linje med alle de andre som var på Utøya, faktisk er et offer. I denne saken er det et offer. Og det tror jeg vi skal tenke oss nøye om. Og så tror jeg at hvis noen av oss hadde fått et gevær siktende mål og sagt at nei, bare skyt meg, bare vi redder alle de andre, så tror jeg ikke det er tilfelle. Jeg tror ikke det er sånn det funker. Jeg snakket med en professor i krisepsykologi om hvordan reagerer mennesker når sånne ting skjer. Og han sier at folk reagerer på instinkt, og ingenting er feil. Det må også media ta inn over seg.
så er det fullt mulig å diskutere bruken av Torbjørn, og det har vi gjort. Det har kommisjonen tatt opp i seg og vært veldig tydelig på at bruken av Torbjørn, den burde politiet tatt hånd om. For de fikk tilbud om å bruke den, men valgte å la være. Med de forferdelige konsekvenser det fikk for min sønn, for flere av de andre sine barn som sitter her. Og det er klart at det er vanskelig å tenke på, men å legge skyld på Eskil Pedersen i den sammenhengen, synes jeg er åpenbart urimelig. Man kan gjerne diskutere Eskil Pedersen sin lederstil i AUF, men ikke med 22. juli som bakgrunnsteppe. Det synes jeg er urimelig. Og det tror jeg de aller fleste inne i denne salen skjønner. For det å handle helt rasjonelt og konsekvent når en sånn sak skjer, det tror jeg ikke er noen mennesker forunt. Hvis det er noen mennesker som er forunt det, så har de trent på det. Og så vidt meg bekjent, så var det ingen som var på Utøya 22. juli som var trent for den situasjonen som de opplevde den dagen. Og det tror jeg vi skal ha i bakhodet når vi diskuterer denne saken. Så tror jeg også det er litt viktig når man løfter slike debatter at man er tydelig på hva man ønsker å oppnå. For nå er den grøt. Nå har man ikke noe mål med denne debatten. Man løfter den bare, og så lar man den ligge. Jeg har sagt, nei, men bare fullføre da. Så har jeg sagt tidligere da at da må huske på at de etterlatte, de pårørende overlevende har vært i et massivt press fra media nå siden 22. juli. Og jeg kan love dere at det er massivt. Ingen av dere vet hvordan vi har det. Og dere kan heller ikke sette dere inn i situasjonen. Nå er blitslampene slukket. Nå kommer tomheten, og da kommer sorgen og frustrasjonen fram. Og derfor tror jeg man skal tenke seg vel om, i hvert fall vurdere de innspill man får, ikke minst i en sånn debatt som dette. Eskil Pedersen er en ung mann. Han flykta fra Øy fordi at livet hans sto i fare. Han flykta for han fikk beskjed om å flykte. Husk også på at han var et av hovedmålene for gjerningsmannen sine bevegelser ut på denne øya. Hvis man tenker på det, så tenker man også godt på hva man skriver. Og det tror jeg er viktig. Du argumenterer jo mye mot en mor nå som mener at Eskil Pedersen ikke egner seg som leder på grunn av dette. Men mener du at disse her menneskene ikke skal ta opp debatten? Eller referere hennes tanker? Jeg argumenterer ikke imot mora i det hele taget. Jeg sier utifra mitt ståsted, hvordan oppfatter vi i støttegruppa debatten? Vi oppfatter at alle som var på ute den dagen var offer. Da er det viktig å tenke på og prøve å sette seg inn i disse situasjonene. Og så vidt meg bekjent, så står det også i Værvarsom-plakaten at de skal faktisk ta det på alvor. Men betyr dette at type Solberg og Stavrum ikke bør skrive om det? Du hørte hva jeg sa. Jeg tror de skal vurdere hvordan de fremmer sakene sine. Det er helt, helt fornuftig å ta debatter om ledelse, men med 22. juli som bakteppe, så tror jeg ikke det er noe god debatt som blir løsningsorientert. Jeg tror det blir en helt annen type debatt.